Hei sann, velkommen til Privas fiskefluer. I dag skal jeg lage en helt enkel hareørnenymfe med bøyd krok. Det jeg har gjort nå, det er satt en krok i størrelse 10 inn i stikka og festa på et gullhue. Nå skal jeg gjøre denne flua. Den er veldig enkel og grei. Det første jeg gjør er egentlig å legge på litt fortynning. Til det så bruker jeg kobbertråd, fordi jeg har surra vekk min blytråd, noe som er fryktelig irriterende. Da bare lager jeg noen turning med kobbertråd her. Klipper av med min saks. Det er ikke så farlig med denne saksen her. Og så prøver jeg å dytte denne her inn i den store åpningen bak på gulvet. Sånn. Og så skal jeg ha et lite drypp med superlim oppi der, men først så fester jeg inn bindetråden min. Der. Og så tar jeg inn halefibra, som er partridge. Da har dette her noe sånn passelig ned. Omtrent mot krokspiss. Klipper av. Og så fester jeg igjen ribbingen, som jeg også har kobbertråd. Gjør på denne måten her. Prøver å feste det godt, så det ikke løsner når jeg skal ribbe. Der. Og så kommer det som jeg snakka om i stad. Nå tar jeg et lite drypp med superlim oppi her, for å forsikre meg at det gulhuet det står. Du kan også bruke UV-lim eller sånne ting. Og så dubber jeg på dubbinga, som er sånn. Sånn ser den ut. Den er laga ut av denne her. Starburst dubbing i tan. Og blanda med kaninskinn. Nå har ikke jeg hare, men kanin og hare er ganske likt. Så det i hvert fall hvis du får tak i en kanin med samme farge på skinnet. Ok, nå dubber jeg på tråden. Fester inn. Med et sånt kaninskinn. Hvis du kjenner noen som driver med kaniner, så har du jo dubbing for, i hvert fall til denne flua, for resten av livet ditt. Det er jo kjekt og greit, det. Dubber framover. Prøver å få lage en sånn passelig tapert kropp. Nå har jeg på litt mer. Sånn. Og så kommer ribbingen. Den ribber jeg andre veien. Kommer jeg med bindetråden min. Binder av. Så tar jeg rett og slett og bare bruker metalltrettheten. Og dermed var den løs. Sånn. Og så for å dekke den siste varva med bindetråd, så tar jeg egentlig bare og dubber litt mer. Så får du en slags krave oppe ved huet her. Og bruker da to finger whip finish. Gjør en avslutning der. Sånn. Klipper av.
Så kan jeg også bruke og røffe opp kroppen litt. Denne er god som gull, og fisk er som bare det. Og hvis du vil, så kan du da forsterke flua med å legge på litt lakk eller superlim. Nå har jeg superlim tilgjengelig, da. Så jeg tar det opp sånn. Sånn. Da er denne flua ferdig og klar for å gjøre gi seg i kast med de store ørretene. Sånn ser den ut. Det er en helt enkel flue. Den går dypt. Fisket er utrolig bra. Så det er alt for nå, så da håper jeg vi ses i neste video. Og takk for meg for denne gang. Thank you.